Fantastisk smelta betonger. Hei, den der kjører du til. Jeg må se på det. Nå burde han å håpe at han får en god runde. Skal vi gjøre han dytte. Her resten av gjengen her. Fredrik og Roger og Aslak. Fredrik har kjørt veldig bra. Her kommer Tobias, Tobi Ward. In the court. Come on.